Det er et ordtak som sier det, at en skal lytte til russ og til fulle folk. Fordi derfor en hører sannheten. En annen gruppe jeg vil legge til, som en bør lytte til, det er avdanka politikere. Fordi de har ikke lenger noe å tape, og sier ofte sannheten. En sånn gruppe politikere, de sitter ikke på Stortinget, men de sitter i en gruppe som heter The Global Commission on Drug Policy. Det er en internasjonal gruppe med tidligere statsledere, med toppdiplomater og politikere fra FN, fra EU, fra NATO. De har kommet sammen for å se, funker egentlig krigen mot narkotika? Kan dere gjette hva konklusjonen ble? Det var nei. Snarere mener de at krigen mot narkotika har gjort alt verre. Og det spørsmålet jeg ofte stiller meg, for dette her er jo ikke nytt. Dette har vi hørt mange ganger før, ikke bare i dag, men fra fagfolk, fra kriminologer, fra jurister. Og likevel, så sitter folk på Stortinget og i parlament rundt i hele verden og fortsetter å øke straffen, fortsetter å fengsle folk som ikke skader noen andre enn seg selv. Og jeg spør meg selv, hvorfor gjør en det? Er en helt blinde for fakta? Jeg tror ikke nødvendigvis det. Jeg tror det finnes et par grunner til at vi har kommet der vi er kommet. Jeg tror det er viktig å forstå de grunnene for at vi skal komme oss ut av uføre og inn på en sti som fører til mindre narkotikabruk og bedre liv for alle sammen. Jeg tror den første grunnen er at det er veldig viktig for politikere å mene det rette. Det er veldig viktig for oss å være mot det som er fælt. Hvordan er en mot det som er fælt? Jo, gjennom å forby det. Gjennom å sende politiet mot det. Da er du skikkelig imot. Og derfor kan ikke et parti eller en stortingsrepresentant sitte på Stortinget og stemme mot økninger i straffenivået, for det er plutselig mindre mot narkotika enn alle de som ønsker å øke straffenivået. Og det vil jo ingen være. Sånn har utviklingen vært i alle år. Jeg håper den kanskje kan snu. Og jeg tror måten å snu det på er å forklare disse politikerne hvorfor det ikke virker. Fordi den andre grunnen til at de faktisk setter i gang alle mulige straffesanksjoner som ikke fungerer, er at jeg tror faktisk mange av de oppriktig tror at det virker. Justisminister Knut Storberget snakker gjerne om at det er viktig å sette et eksempel og vise ungdommen helt klart og tydelig at det her vil ikke vi akseptere, og derfor må det være forbudt. Jeg tror så godt om han at han tror nok faktisk på det han selv sier. Men hvis en ser fra land til land, hvis en ser fra ulike regimer, hvis en ser fra de som straffer hardt til de som straffer svagt, til de som straffer ikke i det hele tatt, så ser en ingen sammenheng. Det er ingen dokumenterbar sammenheng mellom hvor mye du straffer narkotikaforbrytelser og i hva grad folk bruker narkotika eller ikke. Så enkelt er det. Da er jo den naturlige løsningen å ikke straffe. Og ikke bruke det beste virkemiddelet vi som samfunn har i vårt verktøyskrin, nemlig å straffe våre egne innbyggere. Fordi det å straffe folk for å bare skade seg selv fører som regel til det stikk motsatte det du oppnår. Og jeg tror at det verste du kan gjøre mot en ungdom som kanskje er i ferd med å komme på skråplanet, er i ferd med å komme på kjøret. Jeg tror det verste du kan gjøre mot den ungdommen er å sette han i et fengsel. For hva skjer der? Jo, i det fengselet så får han alle de kontaktene han trenger for å virkelig havne på skråplanet. Da får han virkelig foten innenfor det miljøet han ikke bør være en del av. I Storbritannia snakker han gjerne om fengsel som colleges of crime, og det stemmer nok også for en stor del i Norge når det gjelder narkotika. Når 1/3 av de som sitter i norske fengsler, 1/3 sitter der på grunn av mindre narkotikalovbrudd, da er det på tide å stille seg selv noen alvorlige spørsmål med hvordan vi behandler våre egne innbyggere, og hvordan vi bruker samfunnet sine fellesressurser. Men det er ikke bare fordi at forbudet ikke funker at vi skal være imot det. Det er også fordi at det er prinsipielt feil. I strafferetten så snakker vi gjerne om skadeprinsippet. At når vi skal bruke straff, når vi skal forby noe, så skal vi gjøre det fordi en skader andre. En trår over andre sine rettigheter. Da kan en akseptere at en bruker straff. Men når en utgangspunktet bare gjør noe som går utover deg selv, så skal en ikke bruke straff. Det er det grunnleggende prinsippet som egentlig alle aksepterer.
Men likevel så gjør vi et stort, fryktelig unntak med forferdelige konsekvenser, og det gjelder for narkotikapolitikken i Norge. Det henger ikke på greip. Og det har jo også fagfolk påpekt. Når vi sist, for ca. 10 år siden, skulle revidere straffeloven vår, så var det en kommisjon med fagfolk som skulle vurdere narkotikapolitikken. Vet du hva flertallet i den kommisjonen sa? De sa at vi bør avkriminalisere narkotikabruk i Norge, fordi det er prinsipielt feil, fordi det ikke fungerer. Hva tror dere politikerne sa? Tror dere de argumenterte mot? Tror dere de hadde noen gode motargument? Nei, de sa ett ord. Nei, sa de. Og så sa de et par ord til. Dette er ikke aktuell politikk. Vi må sende viktige signal. Det, mine damer og herrer, er bare tull. Og det er respektløst overfor alle de som vansmekter, som ikke får den hjelpen de trenger, og som sitter i norske fengsel uten å skade noen andre enn seg selv. Fordi sosiale problem har vi alltid hatt i samfunnet, kommer vi alltid til å ha i samfunnet, og de skal vi jobbe imot. Men å bruke straff fungerer så godt som aldri. Det er sant når det gjelder prostitusjon, det er sant når det gjelder tigging, og det er også sant når det gjelder narkotikabruk. Derfor, kjære alle sammen, skal jeg avslutte med å si det, at vi har store samfunnsressurser, vi har mye penger vi forvalter som politikere, de skal vi bruke på det som funker. På heroinassistert behandling, vi skal bruke det på sprøyterom, vi skal bruke det på LAR-programmet, vi skal ikke bruke det på å sette narkomane i fengsel. Derfor trenger vi en ny narkotikapolitikk i det landet her, og det skal Unge Venstre og Venstre kjempe for. Jeg håper alle er med og støtter oss på det. Tusen takk for meg.